Det var fint type inting da. Men jeg prøvde den litt ut mens vi slørte. Hva er inting i dette da? En workshop-map hvor du bare står på en plattform, og så kommer bottene mot deg, bare så du kan varme opp en minutt. Du, jeg fant det finnes en annen, en som er bedre igjen. Ja, jeg har to, så jeg bruker ganske religiøst. Ja, men jeg kom over en her om dagen, som er ganske kjepig. En molotov på, nei, de går på. To BM1, alle BM1. Bomba B. Flash og tre rommet. Jeg er midt. En main inside. En bak til jo. Så, skal vi begynne? Ja, vi mistet B uten kills, altså. Det er ikke godt nok. Nei. Ja, jeg er helt enig. Må vi bytte? Nei, vi får se til sånn. Hvem er det som er? Hvem er det som er bra med meg? Jeg får bli med deg på, jeg. Let's move out. Da kan vi egentlig rushe her, men... Kom B, ja. Jeg smoker mid. Gjør meg sandbags. Ute mid, ute mid. Masse lyd mid. Jeg byter deg. Vi må tre, i hvert fall en til mitt. Med. En grasen. En under, under vents. Du går, Lars. En i vent. To i vent. Og en i garage. En main, en b-main. En er minus 50. Det er decent, det. Drepte to. Yep. Jeg kjøper scout. Å, helvete skjev jeg ble. Jeg har bare røkt halve. Gjør du hva jeg gjør nå? Nei, jeg har gjort det. Jeg har lagt den ifra meg, i hvert fall. Hendene mine føles mest. En godt verre pushen hit igjen. Jeg føler egentlig det. Kan flasha mid for deg. Og det er ingenting mid forløpig. En død på bus. Du er med. En time in, tror jeg. Bra. Ja, en time in. Ja, footsteps er min. To er min. En flash er min. Gå tilbake mitt. Nice. Bra runde, gutter. Ja, den fikk opp en del damage, altså. Det er jo veldig bra for økonomien. Det er bra. Nei, nå røykte jeg et enda trekk. Faen. Slutt av med det. Nei, jeg blåste det fort ut igjen. Ja, det gjør det masse. Det er litt sånn. Nei, ja, men... Får kanskje litt mindre tid til å trekke seg inn i lungene. Lungene opptar det dritt. Jeg smoker i midt. Jeg har ikke helt kontroll på midt. Han var ute. Ut forbi B. Flash over deg mid. Jeg ber meg inn. Jeg står. Ja, jeg roterer. Gambler litt på B. Ok. En i mid garage. En i mid. Ja, en i B-main. A-main clear. En i mid. Bombe på GG main. Fortsatt en nærmere connector i mid. Pass mid, Roy. Ja, men jeg trenger en. Du kommer en highway. Jeg står fast i locker, så jeg trenger hjelp. Jeg holder highway. Jeg dør highway. Vent, jeg tror det er en i squeaky, synes det. Jeg tror. Jep. Han svingte med kniven. Satan! Må se bytte den AK nå. Ja. Kommer til å rushe B nå. Da får AK-området. Ja. Du ler av.
Hvor er tredje plass? Hit. Molly B, Molly B, Molly B. Ravninger det, Ravninger. Kim, den tok Valget. De ut mitt, jeg har mistet mitt. De kommer whiteboards. De kommer og hjelper meg. Flash over. Hva ser du? De er der. Bombo, jeg flasher highway. Bombo, jeg venn. Jeg passer bak, jeg main. Jeg har bombo. Ok, jeg roterer mot B. En oppe der med SM i sitt to. Dårlig, en highway. En connector. En highway, en connector. Connector siste. White box, en white box. En white box. Pass. En er main. En mid, en main, det er det vi vet. Nice. Nydelig. Good job. Åh, nå rett for røyk til jeg trekk det. Tok meg selv i det. Jeg på tide å oppgradere til en diger, altså. Jeg sitter på 8 av husen, liksom. Jeg har til og med kjøpt bare fyrskritt. Nei, det driter jeg. Plukke opp etter dere. Let's go! Trenger aldri mer enn 3 diffuse-skudd. Så her, på enden av bilen, så sikter du på toppen av mellom sikten av hammeren til den linjen der. Nice, good moon. Nydelig. Jeg roterer med mitt, jeg. Ja. Bare i toksik. En B-mail. En check også. Han er low, han er 10 oppe. Står helt ut av hele. Meg vent. Jeg holder høyre. Nydelig. Toxic, en død. Ja, da er jeg ikke rett til høyre der. En til venstre. En er main, ja. En er på. Bombo er på. Jeg har 12 igjen. Er han inne? Ja. Bomb igjen. Faen. Det var en toxic. Nice. Hahaha. Det var siste kulen min. Jeg hadde ikke defuset. Jeg som snakker om, nei, jeg trenger ikke defuse. Hadde jeg hatt det, så hadde jeg hatt defuse før den jævlen kom. Nei, jeg gjorde det. Jeg trengte bare ei kule. Jeg har aldri hatt noen ennig grunn. Er det ei kule i magasinet? Det var headshotet for han. Det er så jævlig drøyt. Oh my god. Kjøper du igjen til meg, Roger? Ja. Bak deg. Det var skittent. Siste kule. Det var alt jeg hadde igjen til han. Go, go, go! Oh my god. Hahaha! Hva var det nettet vi gjorde mot han? Last bullet. Jeg holder boost. Deploying flashbang. Incendiary. Squeaky! Alle? A-main! Flasher foran rød. Jeg roterer. Jeg tror jeg har mistet en smoke. Mid er clear. Eller en molotov. Jeg mistet en molotov eller smoke på NBK, eller akkurat. Ligger også nå akkurat. A-main ser clear ut. Dere har masse smokes igjen. Ja, en mid. Nei, garage. Nydelig. To igjen. Ja, good moon. Det er fantastisk bra spilt. Ja. Jeg så på det hele tiden. Det var nydelig. Takk. Etter du... Pusha deg til å dra ben noen ganger der, til tidligere.
Ja. Med en gang du begynte å spille, så fikk jeg deg til å pushe, og nå har du begynt å gjøre det. Nå har du perfeksjonert deg, det er jo dritbra. Skal bare nå på en follow. Thank you. Throwing flashbang. Laying down smoke. Oi, de har smoket på A. Nei, det er decoy bomb. En dømmet. Da er jeg inn til garage. Åh, fuck, jeg ble dinket. Jeg kan bytte plass med deg. Hva er det? Jeg har noen av min dør på rutsiden. Ok. Du snakket med meg? Ja. Ok. Throwing smoke. Oi, fuck. Jeg flasher din her, jeg. Throwing flashbang. Two main. Two main clear. Jeg roterer, blir du løs. Ja. Jeg går B. To på B-site. Ja, nettopp. Er det på site? Ja, du er alt for sen info. Vi trenger den mye tidligere. Molly er site. Nei, 1 i 3 rom. Siste under window heaven her nå. Ja, han er checkers. Venstre side, tror jeg. Bor jeg. Har ikke veling. Ta diffuser. Hva holder diffusen? Altså, site to site. Altså, du var i... Checkers mens du sier, sa jeg. Ja, men da må du si det. Det må man ha, jævlig. Den infoen må man ha. Jeg vet ikke om jeg fikk den. Nei, jeg husker ikke, for å være helt ærlig. Det kan godt være at du sa det. Har jeg ikke checkers venstre side? Nei, men mye tidligere. Jo, det var fine. Tidligere når vi mistet siten. Rotasjonen burde vært inn det mye tidligere. Setningen, så er de på site. Ja, vi må vite, liksom, nå pusher de B, sånn at rotasjon, liksom. Faen, de bor. Ja, de har smoket og så av mitt. Jeg har mistet mitt. Ja. Neida. Du har ikke mistet mitt. Nei, de kunne vært, ja. Grenade out! Skal gå tilbake. Ja, da er en i garage. Ja. Den der, ass. 34 igjen. A, main. Roterer til A. A, main dø. Jeg går med deg, A og B. Ja. Skal du holde B? Ja. Nei, highway. Highway. Kom an. Han bomba opp? Nei. Incendiary. Bomba på B. Bomba på B. Siste er på han. Ja, jeg har han. Nice. Har vi AWP? Ja. Nei, jeg tar en jeg går. Nå er det lag på han. Bare for å show off litt. Ja. Sett han her bra game. Ja, jo, ganske decent. Jep. Helt enig. Let's get this done. Jeg piker main, Kim. Ja. Vær klar, og så molle jeg hvis at de ekstra inn ikke pusher. Yeah, garage. Jeg er vent. Ok, det er du som søkt inn også. Ja. Ok. Jeg er en i main. Like ikke... Så var nade da. Ja, men jeg er her. Ja, ok. Se farlig til å ha. Ja. Ok, jeg holder main fra kvart. Jeg er i garage. I hvert fall to. Ja. Håker med. Oi, shit! Det er en under vents. Det er to i midt. En i vents. Jeg har... Jeg går midt. Vent. Eller, jeg venter. En er main. Jeg tenker jeg er farlig kjøpt. Pass deg på high ground. Nei! Satan.
56 HP, ja, men. Er det bomber? Jeg trodde jeg kunne gå gjennom min egen molly. Har vi sett bomber? Nei. En i garage, kjører litt om. Ja, han er undervent. Hva da? Du har snakes i highway, Jona. Kan være det. Jeg pikker. Sunroof. Oi, oi, oi. Hvor faen er det? Det er taket ute i mitt. Liksom over venstre. Han er inne på B, bak deg. Han har gått. En kom connector. Nei, ja. Vaktig, vaktig, vaktig. Han går heaven. To på site. Fuck. Jeg var jævlig optimistisk av meg å jaga han i meg, for jeg visste at han stakk etter jeg slapp Molly inn. Men så visste jeg at jeg skulle lave HP'en min, hva? Og så... og så trodde 12. Jeg... 12, du hadde 12. Ok, og så trodde jeg Molly inn var på vei til å tikke ut, så jeg tenkte faen, han skal jeg faen meg ha med Deagle'en, for jeg visste at jeg hadde legge han. Vi må bare drepe deg selv i stedet. Ja, men vet du hva, det hadde vært det beste killet. Det hadde vært det beste killet, hadde jeg fått. De flasher og smoker hver eneste runde. Hjelper deg med. Right, sorry, da tagger jeg deg til og med. Jeg holder boost. Ja, nå vet jeg at jeg er close. En i B main, vi smoker B. Ok, jeg er i vents. Har du sett den der nå? Du ser ut han hjelper. Ja. Mid død. Jeg har 15 HP. Ja, du kan bare trekke. Jeg kommer til å... Fuck, man. De beveger seg fra B til A. To på A. Trenger hjelp A. Ja, det går bra. Nei! Jeg skulle aldri gitt fra meg posisjonen. Tre inne på, en forklift, to side. What? Forklift og side, forklift og side. Dere har molly og alt. Forklift og side. Quad, quad, quad og forklift. Quad og forklift. Forklift død, quad siste. Ja, ja. Nice! Woo! Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Er det til deg? Blir det lazy? Kan noen droppe meg? John Doe? Ja, jeg kaster han bare fra meg. Ja, jeg ser han ligger på gulvet. To be me. Ah. Cute. Du har smoke til å re-smoke main. Kan du flashe her, så vi kommer over? Bomber er B-main. Ja, jeg skal flashe med deg. Main i gang. Hei, du har en flash bak deg. En toxic, en... Nei! Han har 15 HP, Garra. 15 HP, Garra. Noen må gå mid. En i B-main. Jeg holder. Ingen som vet om mid eller connector. Er begge på B? Connector og mid er uklir. Det er en av... A-main clear. Nade mid. Vi må mer... Nei, var det mid? Vi må mer få på mid, tror jeg. A-main er clear. Deploying flashbang. Mid clear. Kan være helt oppe på highway bak det electric, men det er tvilsom. Kan jo mulig save.
Åh, oh, han är inne för 12 HP. Okej, det säger vi. Gör du det? Ja, han är inne. Ja. Han är, jag damage, han är inne. Han har 12 HP. Trallala. Det var han med 100 HP. Jag droppar till Kim och så kan Gudmund droppa till Roger. Ja. Tack. Vad toxic du är där, ja? Nej, men det var ju precis 2v3, det ligger under 8-3. De burde gått på det. Selv om han var 12 oppe. De hadde en AVP og en AK. Hva faen de holder på med da? Hvor rolig. Throwing a grenade. De er ute B. De er inn. De pusher ikke. De pusher ikke. Bomba ligger mid. Ja, ok. Oh, nei, åh, oh, faen. Var ikke du med meg mid? Shit. Flashbang. Throwing flashbang. Bomba ligger fortsatt mid. En i mid garage. Toxic. AWP. En close B main. Nice. Død B main. Ja. A main. A siste. Så er det highway, ja. Ja. Ah, Jon må komme seg opp. Jeg tok en av deg. Jeg kjerper meg litt. Det er ingen av deg der. Eller du har en robot. Takk skal du ha. Ta den jeg. Du strenger det opp? Ja, jeg kjøper selv. Nei, ligger bak deg. Droppa deg. Ja, takk. Gå close mid igjen, de rusher bedre når hun garantert. Smoke. Peek, grenade. Grenade out! Flashback! Throwing fire! En i main! Han bomber ut på det jeg main. Grenade out! Forsøk! Trenger hjelp! Ja. Hvor er du? Ja, tre på. Fuck! En inn i garage. Så gjemte seg. Kommer kanskje ut garage, mid. Han er død. Deploying flashbang. Hei! Han er amen. Laying down smoke. Amen. I'm defusing the bomb. Hahaha, outplay. Fan igjen da! Yep. Nice. Medelig under. Har du en AWP da? Jeg trenger i alle fall en drop. Nei. Vi har ingen AWP da, men fuck that. Let's have at it, mate. Bare Goodman, så ikke sikkert. Det er bare kitt for de fire andre siste kondene sine. Siste runde. Nei, nå kommer de med poeng. Hvor kommer de med? Nei, jeg vet ikke. De har bare smoket, så jeg har ikke sett noe. En i check-offs. Nå er det leventilen. Fra innsiden. Klart med. Der har jeg. Boost. Incendiary. Det kan godt være at han er i checkers enda. Alt over. Jeg er inne i mid garage. Grenade out! Yeah, nei, en inne i mid garage. To mid garage. Høres ut som du roterer mot A. En aim, en. Ja, jeg roterer A. Bombo her. Bombo er nede. Mid åpen. Trenger mer info fra B. Bombo er. Ok, bombo er. Bomba, flash foran rød! Flash foran rød igjen! Bare hotell, ass. Du vet ikke så om de er her. Nei! Jo da. Han er i Kirby, han er i Kirby der. En til høyre. Nei. Ok, siste til høyre, jeg mener. Deploying flashbang. Ah,
Han er ikke her lenger. Han har bomba. Det går bedre. Har flasher og smokes. Nei, han er squeaky. Squeaky, kom tilbake. Han springer ut nå. 10 sekunder på seg. Vi la litt ekstra poeng. Nei, men jeg er helt legit. Jeg hadde gjort det samme. Jeg hadde 10 fake planta en gang, men 50-50, jeg guess. Vi pleier alltid å ta B, altså på pistolrundene våre som spiller cash. Ja, gjør vi det da. Let's go! Det var noe som ikke sier til jeg som ikke er helt funnet. Så må flash 1 gå. Nei vel. Flette! Håper sete. Nei, jeg ble blokket, så sete ikke smått. Venstre sier det. Bomber ligge. Passe folk her. Oh. Jeg er på site. Nei! Nesten prefire nå. Ja, jeg prøvde jo prefire, men jeg hadde ikke vinkel. Fuck. Å kjøpe fly, eller? Jeg måtte jo bare guesse. Ja, vi leder 4-12. Kjøp en scout. 4-12. Jeg går for vondt. La meg gå alene på B, please. Kan jeg få lov til å følge deg opp med deal? Come on, come on, come on. Ja, ja, det er bare for å være med. Bare du, for da. Det der er en farlig. Hopp den på lampa. Oh, en checkers. Jeg holder høyre, ja. Ser jeg. Ja. Peek meg da. Entrum. Han går til venstre. En til vent. To i hver. Minus 50 på den ene. En B-connector, B-connector. Nice way. I've seen you win this. Det hadde ikke forundret meg om du hadde... Kjør en DK, jeg altså. DK... Ja, jeg går. Ja, da, greit med DK. Den forrige jeg kjøpte traff ikke, så... Nei. Det må jo bli bra. Jeg har ikke fått noe dårlig rett etter hvert. Nei. Da er vi på midt, da. En i connector. Det er en white box. Åh, tagga en i B, man. En i connector. En på B-site, en i ventrommet. Fann i vinduet. Nei. Dårlige digler i butikken i dag, ass. Treff bare for 35. Alright. Kjøp her da. Alright, let's do it. Jeg smaker så smaker middag. Er noen boost av meg? Ja. Okay, då kan jag springa ut mitt. Hvis jag blir boostad. Ja. Flash over då. Jag flashar.
Det er en scout i mitt. Jeg flasher meg ut i garage. Ja. Og en i vinduet. Du er i hvert fall ute, ja. Ja, jeg er det. Jeg er nødt til å holde B. Ja, vinduet. En dør på B, jeg hopper ned vents, jeg er i ventrum. Connector. En back aside. Jeg tror vi har B. Ja. Da kommer jeg. Yes, vi har B. Nei, en i CT, dårlig CT smoke. Dårlig gap i venstre siden. Nei, du trenger ikke gå tilbake. Dere hadde jo siten. Åh. Da må dere gå fort. Du er klar nå. Slapp av. Grr. Har noe info, Kim? Ja, en HP på A, tror jeg. Dere har to smoker og to flasher og en molly. Dere kan komme dere inn på A. Faen, jeg må reloade deg. Smoke car. Yes, der dere er på vei. Og så er dere garantert en på seg. Ja, en i connector. Han er molly off. Dere kan springe. Vent her da. Ok. En car. Kan komme en vei. Jeg flasher mot car. Kan komme en vei en highway. En. Jaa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 
Nice, det var pent å se på. Takk for det. Takk, takk. Det er faen meg 20 år gamle skills. Ja, men det er kjekt å se bra plays. Ja, ja, ja. Altid det. Nå ble jeg så glad, nå ble jeg så glad at jeg fyrte på jointen din. Det var sikkert en dårlig idé. Klart du gjorde. Okay. Åh, BBB, ja, det er interessant. Vent da, jeg flasher den, jeg. Flasher. Sete. Jeg har smoke. Vent, smoke, se. Han på site, du. Vi har B. En lang. Jeg springer hen til Bombo, jeg springer hen til Bombo. Ja, ja, ja. Kom an, roter. Kom inn. En av dere hold mid. Og så siste, kom B. Åh, han... Fuck. Vent. Vent. Nei, events. Jeg tror ikke de går for det. Nei. Og siste er connector. To. Nice, good. Veldig nice headshot, gutten min. Jeg tørte ikke å ta det, jeg hadde bare en til å gå opp. Nei, selvfølgelig var han der. Ja, jeg sikkert kvart deg. Nei, men nå har vi dette i baggen. This is what we have been working for. Smoke a con for dere. Smoke! Kan være på eko nå, altså. Ja, dårlig flash. Fing et bomb, eh? Oh, hey, in the highway. In the highway. Nei, come on. Hugg litt inn her. Nå er en ute her. To døde B. Hvis det er på A, så. Jeg er inne på B. A, B. Jeg er blant på B. Alene. Nei. Kan du ikke smoke på det? Nei. Han har 10 HP i setet. Connector. Nice.
Jeg vet ikke, jeg vet en kjekk game og bare grusa de. Hatt mange bra plays. Banker det en drop? Ja, ja, hvis han banker det dropper. Guys, I tell you, we kill them all! Et mal P. Flash over. Kan være at jeg ikke fucker connector-smoken, men... En i connector. Ah, nice. Ja, vinduet. Out. Au, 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 au. En base, da. En highway. Oi, oi, oi. Mitt. 51. Det var ikke han. Nei. En på det, sunroof. Siste B, siste B. Det var en mid. Okay. Ja, han er død, han er død, han er død. Bombe. Flash inn på B. Hvis du går med A. Han er connectet opp. Ja, ok. Jeg tar bombe og går A. Herlighet. Hva? Jeg har nettopp flashet inn på A, så han tror jeg... Smoke av kar eller et eller annet. For sprayingen funker ikke. Jeg husker i gamle dager så hadde jeg sånn skript at når jeg hadde liksom bare attack, men ikke pluss attack på muser. Så du skjøt alltid bare en kula. Ah.